Lars-Jørgen Haugland. Lykke til, gutter! Meter gutter 17 nå. Bane 6, Olav Bergan Stuedal fra Søndreland og Andreas Kristiansen Størla. Bane 5, Arne Jordåen fra Stord. Bane 4, Mathias Sandvik Sola og Magnus Gjerstad fra Osterøy. Ser ut til å være ganske bra fart fra start av her. Et par av disse guttene har vært i underkant av 2.01 tidligere. Her var det den første 200 meter på 27-tallet. Ja, det var vel under 56 der på første 400. Nå frem mot passering 600 meter. Som går på godt og vel 1.28. Og ingen av disse guttene er registrert med tider under to blank tidligere. Imponerende av Jan Markus Solheim, som fortsatt holder etter den tøffe åpningen. Vinner hitet her foran Leon Douglas Nyåland. Og så er det kamp om tredjeplassen. Og den tok nok Olav Bergan Stuedal etter en superspurt. I bane 8, Jørgen Homstad fra Overhalla. Pass i forsøket 11.96. I bane 7, Alexander Haug fra Kongsvinger har 11.68. Bane 6, Tobias Vinjusveen Asgard, pers tidligere i dag 11.77. Og bane 5, dobbeltsprint-ungdomsmester fra indersesongen Jonas André Ose Dimna 11.15 og femte raskest i Norge noensinne. Bane 4, Ilunga Joshu Kongolo fra Søndreland har 11.76. Bane 3, Frank Odin Nyokindi fra Osterøy, stor forbedring i forsøket til 11.74. Bane 2, Jakob Hernandez Gomez fra Halden har 11.82. Og bane 1, Martin Pettersen fra Orion tangerte 11.97 persen tidligere i dag. Som stormer inn til en ny UM-titel. Og så er det Kongolo på andre, og Tobias Vinjus VN en god nummer 3. 11.26 uoffisielt på Jonas André Ose. Meget god tid i gutter 15. Det er stort mer enn tiddelen under hans nasjonale toppnotering da på 11.15. We'll be right back.
Oikea, nousu vastaan. Joo!